Idag skal vi være med når Bjørnis og kontrollere røykvarslerne. Det er anbefalt at han kontrollerer det en gang i måneden, tester det. Og så 1. desember, da er det røykvarslerens dag, da bør han skifte batteri. Bjørnis, har du noen røykvarsler vi kunne ha testet? Ja, vis vei du. Der var en røykvarsler, ja. Fungerte det? Det er bra.